Hei, jeg heter Magnus Nord. I denne filmen skal jeg vise deg de funksjonene som jeg oftest bruker i Camtasia opptaksprogramvare for screencast, men det er også mitt viktigste verktøy i forhold til post-production av video. Nå har jeg startet opp Camtasia, og så trykker jeg på nytt prosjekt. Da starter programvaren, og jeg får opp det som er brukergrensesnittet i Camtasia. Foreløpig så er dette her blanke ark med farvestifter til, og nå skal jeg vise deg de viktigste funksjonene som jeg på en måte bruker i denne programvaren. Det aller første jeg skal gjøre er at jeg skal legge på en introduksjon til denne filmen. Og da går jeg inn, og så trykker jeg på Library, og så går jeg på Introer. Og så velger jeg en av disse ferdiglagde introene som ligger inne i Camtasia. Og nå drar jeg den ned på redigeringslinja. Og så legger jeg den under spor 1, og så passer jeg på at den er dratt helt bort. Så drar jeg den ut på skjermen, og nå kan jeg gå inn og redigere denne teksten. Jeg går inn, dobbeltklikker, og da kan jeg si denne her er opplæring i Camtasia. Det kaller jeg denne her. Og det du vil se er at den har jeg, skal jeg nå legge til i starten av den filmen, som du også vil få som sluttprodukt når du ser dette her. Kanskje litt vanskelig å skjønne til å begynne med. Nå velger jeg å lukke denne på denne måten, og nå kan jeg se på hvordan dette vil bli seende ut. Jeg starter og stopper med pauseknappen, som er da spacebar på tastaturet, eller jeg klikker her. Nå har jeg juksa litt i forhold til at deler av denne filmen er jo ikke spilt inn i Camtasia, fordi jeg bruker Camtasia til å vise dette fram. Så nå skal jeg hente inn den første delen av denne filmen som er spilt inn i en annen programvare. Så da går jeg på denne plussen og import media. Og så går jeg fram til det stedet der jeg har lagret denne filmen, og jeg kaller den for Camtasia 1. Klikker på den og velger Open. Nå lastes denne filmen inn i programvaren, og jeg kan nå dobbeltklikke på den for å få en visning av programvaren i Camtasia. Hei, jeg heter Magnussen. Den skal jeg ikke bruke her nå, for det jeg pleier å gjøre det er at jeg drar denne ned til redigeringslinja, tidslinja. Og så har vi et verktøy som jeg bruker veldig mye, nemlig denne zoome-knappen som jeg zoomer inn på å se mer nøyaktig. Og hvis dere ser her nede så har vi har sånne lydmetere som viser hvor høy lyden er. Og så kan jeg gå inn og så kan jeg høre hei. Og der ser vi at hei er denne første der. Og så tenker jeg at jeg gir litt luft foran. Og nå kommer det første viktige i Camtasia. Vi deler et klipp i to. Så for å gå inn og gjøre det, så har jeg merket videoklippet. Den ligger på track 1, og jeg trykker nå på del klippet, split. Sånn, og så klikker jeg for å merke den delen som jeg skal kaste, og så trykker jeg på delete på tastaturet. Og så må jeg nå ta og dra denne videofila, den drar jeg inn til introen. Så la oss se hvordan dette ser ut i overgangen. Der er vi på slutten av animasjonen til å begynne med. Hei, jeg heter Magnus. Og her har vi en utfordring til. At dette vinduet ble jo veldig, veldig lite. Så jeg vil jo at dette videovinduet, det skal på en måte dekke hele skjermen. Og ikke bare en liten del av. Da går jeg på Animation. Og så går jeg på det valget som heter Scale to Fit. Og på nå har jeg en måte bestemt at dette videoinnspillingsbildet, det skal dekke hele skjermen. Men kanskje jeg ikke vil det, for det er ikke noe poeng å vise dere alle ikonene jeg har på skrivebordet. Så da velger jeg å gå inn på deler av skjermen, og det gjør jeg i dette vinduet oppe til venstre, ikke her nede jeg holder på å gjøre nå. For dette til høyre er visningsvinduet, og dette er det faktiske utsnittet vi skal ha. Så jeg trykker på Scale to Fit, og så må jeg på en måte, nå har jeg jo et 16:9-format på denne videoen, så her blir det nødvendigvis noe svarte ringer rundt, og så får jeg vurdere om jeg skal sette den på midten, eller hva jeg skal gjøre for noe. Men da gjør jeg for eksempel sånn, kanskje jeg skal zoome enda litt mer inn her på det som er viktig,
Det for at det skal være så stort og oversiktlig for den som ser videoen som mulig. Og så nå trykker jeg på play igjen. Hei, jeg heter Magnus Nord. I denne filmen skal jeg vise deg. Nå skal vi ikke bruke alt for lang tid på dette her, for nå kan jeg bevege meg bortover tidslinja, men plutselig så er det jo veldig stor avstand mellom hvert sekund her. Og da går jeg tilbake på denne som heter zoom inn. Og når jeg zoomer inn her så ser jeg jo egentlig hvor langt jeg har snakket. Og her er det tydeligvis et opprom. La oss høre hva jeg sier for noe. Ukegrensesnittet i Camtasia. Ja, her er det noen feil, ser jeg også. Fordi at her borte så begynner jeg å bruke hele skjermen, og det gjør jeg omtrent her. Og her så sier jeg at jeg skal gå inn på brukergrensesnittet på Camtasia, og da må jeg klippe vekk. Her har jeg tydeligvis ventet på at man skal komme til hele skjermen. Så jeg må klippe vekk noen greier, og det gjør jeg på følgende måte. Det ser jeg veldig godt på lyden nede på linja her, så da går jeg inn, plasserer der jeg skal starte å klippe. I sted så valgte jeg å splitte, men nå skal jeg bruke klippefunksjonaliteten, så nå drar jeg tak i den røde her for å vise det området som jeg skal klippe bort. Så alt dette som er blått her nå, det blir klippet bort. Jeg trykker da på saksesymbolet, og da klipper den mellom disse to punktene. Så må jeg bare se på hvordan dette er, for her blir det sånn at jeg skal gå ut til fullskjermsvisning. Så kan jeg, før jeg begynner å snakke igjen, så skal jeg over og vise full skjerm igjen. Og da går jeg opp på animasjon, og så trykker jeg på den som heter Scale to Fit. Da får jeg hele skjermen. Og så i utgangspunktet så har den, kan du velge hvor lang tid det skal ta å zoome med å dra ut denne pila i forhold til mange sekunder og hvor starten på zoomen og slutten på zoomen skal være. Dette kan du bare prøve deg fram på. Jeg pleier å velge den som er standardinnstillingen. La oss se hvordan det blir seende ut. Og jeg foreslår at det som er ubegrenset snitt i Camtasia. Foreløpig er dette her blankark med formelstiftet til, og nå skal jeg vise deg. Og så går filmen videre. Jeg skal nå ikke bruke mye tid på å følge med dem, men hvis jeg drar videre her, ser dere, så viser han jo fortløpende på skjermen hvor han går og spiller inn. Her kommer jeg til et sted der jeg viser fram uten å snakke, og her borte så er det nok på tide å gjøre et klipp for å gjøre klart til neste opptak. Og da går jeg inn der, passer på at fila på track 1 er gul og merket, og så går jeg inn her, og så trykker jeg på del opp klippet, og nå skal jeg ikke bruke det resterende delen av klippet, så da trykker jeg på delete. Nå har jeg nok en gang klippet ned et klipp som er da spilt inn i en annen programvare, og noe av grunnen til at det er så dårlig kvalitet er at Screencast-O-Matic som jeg har brukt ikke har bedre oppløsning. Så nå går jeg inn på der det står animations. For nå skal vi høre på hva jeg sier for noe i filmen. Nå har jeg gjort seg litt i forhold til at deler av filmen er jo ikke spilt inn i Camtasia. Og det vi skal gjøre nå skal vi henlede oppmerksomheten til at det begynner å skje noe nede i venstre hjørne. Det er den gule prikken som følger innsetningspunktet er fra Screencast-O-Matic. Den har vi også i Camtasia under Behaviors, unnskyld, under Cursor Effects. Og hvis du ønsker en Cursor Effect, så kan du dra den og så slippe den på sporet her nede. Hvis du ønsker sånne type gule ringer, eller spotlight, eller forstørrelse, eller spore hvor man tar og så videre. Dette kan du leke deg litt fram på. Men det jeg skal gjøre, det er at dette her er en viktig område, tenker jeg. Så for det første så skal jeg zoome inn nå på denne delen av skjermen. Da ga jeg her på Scale to Fit, og så drar jeg ned det utsnittet vi ser av skjermen her nede. Og da må jeg få med meg denne plussen. Personlig, da har vi zoomet inn, og da ser dere at det er denne zoom-ikonet som kommer frem her på tidslinja. I tillegg så er jeg veldig glad i å utheve med figurer, og da går jeg på Annotations, og her under Annotations så finnes det mange forskjellige valg. Det finnes piler, det finnes mulighet til å gjøre ting uskarp hvis ikke noe skal komme på filmen og så videre, eller streker. Og nå skal jeg bruke streker, for nå skal jeg bruke denne her, så drar jeg den bare ut for å utheve denne lille plussen som er kanskje vanskelig å se, som du skal klikke på.
Så da gjør jeg på denne måten, og den legger seg da som et eget spor på track 2. Og du kan hende at du har mange sånne tracks som vi har her nå. La oss se hvordan dette blir seende ut. Først så vil vi zoome inn, og så kommer utheving med en rød firkant rundt der vi skal trykke. Så skal jeg hente inn den første delen av denne filmen som spilt inn i en annen programvare. Så da går jeg på denne plussen. Og import media. Og så det jo sånn at det ikke noe vits å ha den for lenge, så her kan jeg velge å tilpasse og dra den kortere. Kanskje vi skal utheve dette med import media, og selv om dessverre veldig dårlig kvalitet på denne opptaket fra Screencast-O-Matic, så jeg kan også, nå jeg på det stedet i tittlinja, jeg kan dra ut og ta over import media, selv om det dessverre så godt som uleselig. Sånn, og da trykker jeg på play igjen. Og import media. Og der jeg jo ute på at jeg har kommet inn i et annet vindu, og da vil jeg jo ikke ha den grønne oppe på. Så da finner jeg akkurat hvor overgangen går med å dra dette innsetningspunktet her. Der den, bør den være borte, og da tar jeg her i enden av denne, og så drar jeg den inn slik at han bare i det området der jeg viser med den svarte skjermen. Og vi kommer til hvitt, så forsvinner den. Og nå det jo sånn her at nå det jo noe som skjer et annet sted på skjermen, så nå må jeg igjen gå tilbake til animasjon, og så må jeg igjen kanskje velge et annet utsnitt av skjermen i forhold til hva det jeg skal ha med i dette klippet. Jeg prøver meg igjen. Så går jeg fram til det stedet der jeg har lagret denne filmen, og jeg kaller den for Camtasia 1. Og her ser vi jo at det et lite opprom. Det ser jeg etter at ikke det snakkes. Og her bare trykker jeg på ting. Det jo ikke nødvendig å ha med seg. Så det jeg gjør nå, det at dette klipper vekk dette lille området. Først så klikker jeg på den for å få den aktiv. Og så drar jeg ut der det ikke snakking, og det ikke skjer noe viktig på skjermen. Og så trykker jeg på klipp, og da blir jo filmen kortere og mer konsis, og det grepet gjør jeg veldig ofte. Under innspillingen gjorde jeg en typisk feil. Jeg hadde glemt å gå ned her og klikke på denne her for å slå av Teams. Så det alltid lurt å gå og slå av Skype og Teams og sånn, så går jeg og trykker avslutt. Så den borte, så ikke dette skjer igjen. Men dette glemte jeg under opptaket, og titt hva som skjer. Ja, her det en feil. Plutselig så kommer det opp en melding fra en kollega av meg på Teams, og det ønsker jeg jo ikke å ha med. Nå det heldigvis så uklar film, så det går ikke an å se hva det står, men la oss tenke oss at det hadde gjort det. Jeg velger å zoome inn, så man ser litt mer hva som skjer her. I dette momentet her, til og med hit, så jo den framme. Så det jeg skal gjøre nå, det at jeg skal gå inn, og så skal jeg gå igjen opp her det står på Annotations, og så skal jeg gå på Blur, og her kan jeg velge å piksle ut eller gjøre utskarpt, hva det måtte være for noe, da velger jeg å piksle opp denne her. Og nå går jeg og så trekker jeg den ned i hjørnet her. Og så sørger jeg for at den der under hele det momentet til han forsvinner der, forsvinner den, og da drar jeg ned hit, jeg bør ikke ta over hele, og så gjør jeg over dette området. Så når den nå spilles av i sluttproduktet, da kommer jo ikke den med å bli synlig. Jeg kunne selvfølgelig valgt inn å zoome inn på deler av skjermen slik at den også ikke kom med. Hvis jeg vil henlede oppmerksomheten ytterligere til noe på skjermen, så kan jeg bruke ferdiglagde figurer. Jeg går her på Annotations, og så går jeg på typ figurer her, og her finnes det for eksempel piler. Hvis jeg tar tak i denne pila her, så kan jeg gå inn på den. Hvis jeg skal skrive noe, så kan jeg gjøre det. Jeg kan også ta vekk skriften, men nå skriver jeg for eksempel se her, utropstegn. Og så det sånn at hvis jeg drar litt i denne tingen, denne kula, så kan jeg peke ned. Og så kan jeg dra den til ditt sted jeg ønsker å peke på, og så kan jeg gjøre pila større eller mindre enn i forhold til det jeg ønsker å ha med på skjermen. Så for å henvise oppmerksomheten, så tar jeg denne her, og så i sluttproduktet, og så velger jeg i hvor lang tid av videoen han skal være, og så har jeg fått satt inn denne pila som uthever deler av skjermen.